Oi, oi. Ja, natt var så oppdaget jeg at jentene var inne i guttene sin telt. De likte jeg ikke. Gjør ikke det, nei. Nei, jeg hadde et jentebesøk da, ikke sant? På natta. Da var de sånn, ja, hva er det vi kaller det? Klespunker? Ja, men læreren da, han der Mr. Sensen. Var det to tre jenter der inne så vidt? Martha, Birgitte, Line. Jeg sa det til dem. Jeg sa det rett tidlig, altså. Ja, Hilde var det. Er det sant at en av dem var i BH? BH? Ja, det kan jeg ikke huske. Jeg husker ikke det. Jeg foretrekker heller å sove, jeg, altså. Og høre på rock and roll. Er det en ting som jeg skal gjøre klar til, så er det seksuelle fristelser. Ja, slipp! Hva er den røde som blinker der egentlig? Blinker noe? Kan jeg få ta på den? Jeg vet ikke disse kule jeg fant disse solbrillene. Nei, de solbrillene er mine. Ah, det er så kjekt, vet du. Det er ikke så kjekt. Det er en gutten som er på rock'n'roll. Det går rock'n'roll i hver eneste bilige dag, så står han i telefonen. Flere timer til dagen. Til dags! Men jeg snakker med henne 24/7? Hele tiden, ja. Det må jeg få se om jeg er enig i. Det er jeg enig i. Jeg skriver under på det, ja. Ja, fortsett du. Ja, fortsett. Ja. Hun elsker deg, men nok får være nok. Er ikke dere enige? Jeg må si deg, jeg tror de er enige, altså. Jeg må si meg enige i det. Nå roer du deg ned. Du roer deg kraftigt. Ro deg. Hører du det? Ro deg. Jeg er rett og slett lei av det. Faktisk er du mye, ja. Jeg er ikke mot seg meg. Det er jeg i hvert fall lei av. Jeg må si meg leie, luta leie av denne ringingen som du holder på med. Du må åpne takt. Midt i vårt prosjekt om spikking og spikking. Om maurtelling. Jeg er luta leie av alt det der drittet ditt fra skog og mark alt til hopp og hei. Sant? Jeg er leie av det nå. Det er ikke greit, altså. Kanskje husker jeg deg? Det er Herman! Her med Sundaren! Sundaren, vekk med deg! Vekk med deg! Telt med deg! Sov! Sov i tid nå! Ligg i tid! Klokka 9:55! Nei, det er han ikke. Klokka 4:15. Tuffis ved deg! Nei, jeg går og legger deg likevel. Klokka er jo bare 5:55.